rock and roll. Ja, det er en flott start på dagen i Merida i dag. Det er jo et par dager siden vi kom tilbake igjen fra Norge, og vi har nå gått to dager i shorts. Men akkurat nå i morgentimen i dag så har jeg tatt på langbuksen. Jeg håper at jeg kan skifte til shorts om ikke så mange timene. Men det var faktisk helt nede i 10 grader i morges. Naboen må jo gå tur med hunden for det, og han pleier jo også å gå veldig mye i shorts, men ikke i dag. Det er rett og slett for kjøligt. Jeg sitter her på trappen og drikker kaffe og ser på langtidsværet, og ser at det kommer faktisk til å bli ganske dårlig vær til helgen. Med nedbør og lave temperaturer. Omtrent sånn som det var i Stavanger. Vær i Stavanger, det kommer jo selvfølgelig som vanlig etter langtidsvarsel og temperaturoversikt og sånt. Og så etter det så kommer det en gammel videoblogg som jeg vil anbefale hvis du ikke har sett den. Det er mulig for meg å vite helt det da. Ja, nå får vi øyeblikket opp disse plansjene som viser elendigheten. Jeg skal vel ikke overdrive. Det er jo sinnssykt tørt her, så landskapet trenger jo definitivt litt regn, altså. Jeg skal ikke si noe annet, men følelsen av regn. I går var bra med prosepiner, det var nydelig. Kan jo gjøre det både i dag og i morgen, men så er det slutt. Så kommer regnet. Men det skal nok ikke være så lenge, og så blir det ikke så verst etter det heller. Og her ser dere, det er jo kun i Spania, det er en liten antydning til rødt. Se hvor blått det er i Norge. Det ser riktig trist ut. Her er det i Stavanger. Å påstå at det er varmt i Stavanger i dag blir jo helt feil. Å påstå at det er sol i Stavanger blir også helt feil. Men dagens start er i hvert fall nydelig. Men før de fleste kommer seg opp av sengen, så har nok skyene trukket inn og dekket til hele himmelen. Og i morgen så kommer det regn igjen da. Men så kommer det en dag med opphold etter det. Vet du, i Stavanger der er det gjerne 4 årstider i dagen der. Mest regn da. Og se så kaldt det er i Norge. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen. Enten du bor i Stavanger eller... det så i hvert fall kaldt ut i Norge. Jeg er glad at jeg er tilbake i Spania. Som sagt, riktig, riktig god tirsdag. Hola amigos. Ja, det er en fin mandag i Merida. Nå kommer det å være rundt 30 grader i dag, og det er jo ikke så gale. Ikke det at idealtemperaturen min er en sånn 32-33 grader, men 30 grader langt på høsten, det er helt ok. Vi har tatt en tur til en balsede Proserpina. Det ligger rett bakom horisonten. La meg se på det nå.
Ja, her sitter vi da med Sheringuito, lag og pinar. Skal spise botifarra nå. Mens vi gjør det, så får dere se dagens kaffeblogg. For den var jo akkurat som en videoblogg den også. Bare først å se hvordan den ser ut. Skikkelig gode mat, altså. Det er bare helt utrolig. Ja, riktig god morgen. Det var tidlig det. Ja, det er tidlig på morgenen når det er kålsvart ute, så dere kanskje får se hvordan været ser ut. Får rett og slett gå inn på værbloggen min, hvis dere har lyst til å se det da. Det er ikke mange som har lyst til det da. Ja, jeg sa jeg skulle fortelle litt om turen hjem i går. Men så glemte jeg det i går. Så får vi gjøre det nå da. Vi får se at det ble en veldig, veldig lang reise på en måte. I hvert fall mange timer i flyet. Fordi at det ikke er noen som kan klandres for det, altså. Men når man kom ut til Sola og hadde sjekt inn, og var det ikke voldsomt mye romklang her nå? Jo, det er mye romklang her nå. Hva kan vi gjøre med det? Mer dempende materiale, eggekartonger på veggen, nei, jeg vil ikke ha det. Hva er det vi forandrer på siden det er så mye romklang? Ja, nok om det. Dere hører jo hva jeg sier uansett. Jeg skal se om jeg kan forbedre det til i morgen, eller hva tid det måtte bli. Men i hvert fall ikke megakartonger. Ja. Tilbake til denne flyturen da, som ble veldig, veldig lange da. For det at vi brukte vel egentlig 10 minutter etter avgangstid bare på å fylle opp flyet. Det var jo stappfullt. Det tok sin tid. Tenkte jeg, ja, 10 minutter forsinket, det er ikke så gale. Og så kommer kapteinen og sier at ja, nå var de egentlig klare til å ta av, men det var en PC som de trengte til å... Jeg vet ikke helt hva, men et eller annet de trengte en PC til når de skulle lande i Malaga. Og den PC-en var da røken. Så de måtte få en tekniker til å komme med en ny. Og det tok jo sin tid da. Jeg tror det var 50 minutter etter avgangstid å komme teknikeren med denne PC-en. Og ja... De kjører sikkerhetsvideoen, og nå tror du at nå er vi i lufta. Taxi et stykke. Og så sier kapteinen at ja, nå er vi allerede 50 minutter forsinket, og det gjør at vi får en straff. Vi må vente i 50 minutter til, før vi kan få ny tid. Jeg er jo ikke dummere enn at jeg forstår hva som skjer. Men jeg mener dette må løses på en annen måte. Altså, det har selvfølgelig med plass i luften å gjøre, men jeg synes jo at når et fly allerede er 50 minutter forsinket, så skal det gis prioritet. Ikke få 50 minutter ekstra straff. Altså, det går ikke an å være sur hverken på Kjos eller på personal ombord i flyet. Det er jo ikke de som var årsaken til dette. Det var en PC som røyk. Jeg vet alt om dårlige PC-er. Da står jeg bak meg her, så fremdeles ikke er ferdig med å laste opp dashkamera-opptagene mine. Så jeg har ikke fått lukket på kaffeblogg-kanalen enda, så jeg har ikke lest om det er noen kommentarer i løpet av de 3 ukene jeg har vært vekke.
er jo ikke sikkert det er det da. Folk er jo ikke sånn overivrige til å kommentere. Det er en liten gjeng der som kommenterer nok så jævnlig, og jeg setter veldig pris på det da. Men jeg gidder jo ikke holde på sånn så enkelte andre gjør sånn. Vær så snill og kommenter, vær så snill og trykk thumbs up, og vær så snill og subscribe. Det sies på en bråte med forskjellige videobloggkanaler. Og så klager de over at YouTube er så slemme med dem, sånn at de får ikke tjene penger. Ja. Det var jo noen som egentlig gjorde gode penger før YouTube innførte en heller omstritt nye regel for kort tid siden, som gjør at det ikke er så lett å gjøre det lengre. Så hvis du ser en videobloggkanal som du liker, og det kommer opp sånne prikker på linjen der nede, det er der markert, der kommer det reklame. Og hvis den reklamen ikke er mer enn 30 sekunder, og du liker den kanalen, så se den reklame, så blir det et par sent på han stakkaren som har lastet opp denne videoen. Jeg har ikke sånne reklamepauser lagt inn på mine videoblogger, for jeg regner ikke med at det er noen som ser det uansett. Så det vil ikke bli noen penger ut av det. Jeg har jo en sånn AdSense-konto hos Google jeg også. Sist jeg sjekket, det er ikke så lenge siden. Det var gått opp fra $76 til $82. Fremdeles langt under grensen for å få noe utbetalt. Jeg vet ikke hvor mye den på den grensen da. Men tilbake til flyet. Det var jo der vi var. Jo da, så kom jeg oss i lufta da omsider. Og jeg har ikke noe å si på selve flyreisen. Det er jo veldig kjedelig å fly. Prøvde internett ombord. Det fungerte bedre enn tidligere. Det er egentlig spiste mest tid. Det var at du kunne se TV2-nyhetskanalen direkte. Jeg synes jo de der ankerkvinnene der på nyhetskanalen, altså, det er ikke samme seriøsiteten som hos NRK-trollet, for å si det mildt. De kunne hatt noen bedre ankerkvinner. De kunne hatt en ankermann. Men det får nå bli TV2 sitt valg. Jeg ser ikke vanligvis på det uansett, men jeg synes jo at det er et litt rart konsept, det hele nyhetskanalen, altså. I hvert fall disse tidlige morgensending. Om det er et konsept de har hele dagen. Som sagt, jeg ser ikke TV2, vi får ikke inn TV2 i Spania. Men når vi kommer oss i lufta da, så fløy han jo inn halvparten av forsinket. Nei, han gjorde vel ikke det. Men var vel 1 time og 10 minutter forsinket når vi landet. Så han tok jo inn litt av forsinkelsen da. Og som sagt, det går ikke an å klage på hverken piloten eller Kjose eller på noen her. Altså det eneste du gjør da, å bli like sure som de andre. Det var noen som histet seg opp over dette, og de fikk jo ingen gode opplevelse. De satt jo der og var sure. Garne lager seg selv veldig sur hvis du plent vil det da, men jeg forstår ikke kaffe, for det er ingen god følelse. Så landet vi på Malaga da. Og der er det jo forbindelser til videre, og mange hadde panikk for å nå sine forbindelser videre, men det hadde ikke med. Vi hadde mange, mange timer, så etter denne lange turen, så vi hadde tenkt oss å dra inn rett til sentrum og finne oss en koselig uteservering der og sånt, men etter den lange turen, for dette, med den sittingen og ventingen ombord i flyet før take-off, så ble det jo faktisk like langt som å reise til Gran Canaria i antall timer ombord i det flyet. Og den turen til Gran Canaria, den er på grensen til min helse tåler, altså. Det er jo mange som har lurt på om jeg ikke har lyst til å være med en tur til Asia. Men jeg klarer ikke så lange flyreiser, altså. Jeg har ingen mulighet til å overleve det, tror jeg. Altså,
Det går ut over knærene. Det er helt grusomt å sitte i en sånn fly, synes jeg. Mente opp på Gambrinus, rett ut forbi flyplassen, satt der og drakk Spanias dyreste øl. Rente ut prisen på det. Du vet, egentlig så er det 0,7-glass de har, men de fyller de helt til randen. Og jeg har kjøpt akkurat samme glasstypen. Det er akkurat samme glasstypen på Mercadona. De heter også 0,7. Men når du fyller de helt fulle, så går det faktisk 0,8 oppi. Og det gjør de på Gambrinus. De fyller de helt fulle, så det går 0,8 oppi. Og da er det omtrent samme prisen som på piren i Happy Hour, altså før 6. Så det er fremdeles dyrt da i Spania, men det er ikke dyrere enn på piren hvis du kjøper overfylte 0,7-glass på Gambrinus på campingplass for flyplassen i Malaga. Altså, det er tidlig på morgenen dette her. I går så var det så mange forsnakkelser, så hvis dere lurer på hva jeg sa så høyt, Hillevågsvatnet, Hillevågsvatnet to ganger, og så var det en annen feil også. Skagenbrygge var, nei, Akerbrygge var det jeg måtte si, for jeg sa Skagenbrygge, og så måtte jeg da si Akerbrygge oppå. Dere forstår jo det, det er bare forsnakkelser, så jeg har oppdagt. Men du vet, de aller fleste forsnakkelsene her i kaffebloggen, de oppdager jo ikke da, så jeg håper ikke noen heller gjør det. Jo, det er bra med å oppdage det, eller i hvert fall forstå hva jeg hadde prøvd å mene det. Jeg har snart drukket om det kruse med kaffe. Det er jo en halv liter. Vi kan jo begynne med å se noen bilder fra flyplassen. Spøkelseskipet, flyplassen. Det er helt sprøtt. Altså, det var masse med serveringssteder her tidligere. Se her. Ja, her i Malaga har de virkelig tatt seg vann over hodet. Ikke sant? Her skulle det vært... Ikke bare skoavverter var i sin tid. Veldig, veldig mange restauranter og barer og kiosker og ting som skulle selge ting til turister. Der var det for eksempel en veldig, veldig kjekke store buffet. Airconditioned historien. Står litt rester av det igjen. Nei, ikke sant? Altså, dette er Malaga flyplass. Se her. Dette er Malaga flyplass, god du tror det. Det er jo ikke et menneske her omtrent. Nei, jeg må drukke et par pils på Gambrinus. Så er jeg på vei til å finne toalettene. Jeg fant jeg for Norwegian der da. Der er Norwegian. Reien er rett med siden av. Lår på, har de felles sånne personalfester og sånt? Jeg vet ikke. Her er i hvert fall toalettområdet. Skal vi ta en sveip rundt her? Norwegian og Ryanair. Og bortsett fra det, så er alt stengt her. Nei, jeg får pisse. Det er noe dritt. Ja, Gambrinus, ja. Jeg filmet vist litt der også. Jeg har ikke redigert det enda, så jeg vet ikke helt hva jeg filmet. Bortsett fra at den ene i hvert fall var en sånn iMessage, men jeg kan jo ta med det også. Ja, men se hvordan det var på Gambrinus. Et kjekt sted. Men
på flyplassen litt for dyr. Men det jo Gambrinus her i byen også, opp med, ikke så voldsomt langt ifra Carrefour. I den parallell hovedgaden på ja, høyre siden, opp på siden av Dia-butikken der. Der er det en Gambrinus. Og det er jo veldig kjekt der med Gambrinus. De kan det der med iskall Cruzcampo. De er vel egentlig spesialister på Cruzcampo. Så Gambrinus kan jeg bare anbefale. Men kanskje først og fremst i andre byer enn, eller for så vidt i sentrum av Malaga er en vel også nok så normale, men som sagt, det er ikke dyrere enn papiren i happy hour. Her er for noen bilder fra Gambrinus på flyplassen. Hei, Sigurd. Nå sitter vi og drikker noen vanvittig dyre halvliter her i, på Gambrinus i Malaga. Så det ble litt stress med hele flyreisen. Så jeg brukte lengre tid enn kan du bruke på fly til Gran Canaria, faktisk. Du ser det ganske varmt her. Ja, du ser vi sitter og fryser. Det bare 20 grader. Regelrett å fryse, det bare 20 grader her. Så det ganske heftig. Nå kommer det tilbake til 20 grader bare. Nei, men vi sa jo at vi ikke skulle gå på Gambrinus med de der dyre ølene. Men du vet, de fyller de jo så fulle at det er jo 8 desiliter i de, så det blir omtrent sånn som piren på happy hour. Omtrent samme prisen som piren på happy hour. Så nå skal vi jo blitt ta tog inn til byen og finne en billigere sted. Nei, vi brukte faktisk, vi satt og ventet i flyet i halvannen time før det tok av. Eller 1 time og 40 minutter var det vel kanskje til og med. Det ble altså en vanvittig langvarig flyreise. Men, sånn er livet, men kom frem. Vi gjorde det, vi overlevde. Utrolig hva folk klarer å overleve, ikke sant? Ja, så var det jo bare å ta bussen da, ifra sentrum. Jeg må bare si en ting. På flyet, når vi skulle av det, så var det jo noen som hadde sådet og gjort seg skikkelig sure ved denne forsinkelsen. Og de hadde på forhånd bestemt seg for at ingenting verket i Spania. Så de lurte på hvor mange timer de skulle stå og vente på bagasjen. Men vi gikk nå flyet så fort vi kunne og gikk rett til det rullebåndet hvor bagasjen skulle komme. Og da lå kofferten min der. Så det var ikke en sekund å vente. Nei, det er faktisk noe som fungerer i Spania, altså ikke være så sur og så negative. På bussen, da må jeg si, jeg sov stort sett hele veien, så jeg husker ikke så mye av den. Men våkna rett før vi kom der med i det. Thank you.
Huskturen den var for så vidt helt upåklagelig. Den var jo bra standard på disse spanske landdistansebussene. Og ja, i tillegg til, det er selvfølgelig toalett. Det er ikke noe servering ombord, men han stopper jo ja, ikke så mange ganger, men sånn at du kan bruke et vanlig toalett hvis du ikke liker å bruke det ombord på bussen, og du kan handle litt mat og spise, eller litt kaffe og sånt. Så han går ikke i ett strekk, selv om det er en direkte buss. Bruker 5 timer på turen fra Malaga til Mérida. Det er omtrent det samme som vi bruker med Gold i det. Ikke så forskjellig. Vi kjører jo på, ja, hva er det vi bruker? 3,5-4 timer med personbil. Da ligger vi litt sånn på grensen, det er fartsgrensen også faktisk, jeg må tilstå det. Men du vet, spanske veier er så fine, det er jo bygd for mye, mye mer enn 120 kilometer i timen. Det er veldig bra standard på spanske veier. Bortsett fra et lite område i Sevilla, hvor det er problemer med bakken, med, rett og slett veien siger nedover. Så der er det, ja, det føles som å være ute på havet. Jeg kan si at det er en slags test på om du blir sjøsyk eller ei. Da kan du kjøre på, ja, det er noen få kilometer med motorvei med Sevilla. Men det skilter godt, så du kan sette ned hastigheten, og det er bare noen kilometer. Ellers er spanske motorveier imponerende gode. Ja, jeg var trøtt når vi kom frem, gikk rett i seng. Var ikke mer å si om det. Egentlig en helt ok tur på mange måter, men du vet, det er jo mange timer, så det er klart du blir trøtt. Men det er litt løye, altså. Vi bruker mange dager på å kjøre opp med Goldie, for å oppleve den hele bråte med ting. Og så er du nede på et par timer, litt mer enn et par timer da, men det går så fort i forhold at det er nesten uverkelig. Så jeg vil, hvis du ikke allerede har gjort det da, anbefale å ta en biltur gjennom hele Europa. Om du nå kjører til Spania eller til Italia er jo for så vidt likegyldig på mange måter. Jeg vil jo anbefale Spania. Jeg har nå prøvd begge deler og kjørt langt ned i Italia også en gang. Får jeg for litt sånn følelse på hvor stort det er dette her, hvor langt det er. Når du sitter oppe i det flyet så bare fyger du forbi en fjellefart og ja, jeg tar noen timer det også da, men opplev det fra en bil. Mens det fremdeles er mulig, før Miljøpartiet De Grønne sier at nå er det totalt forbudt å kjøre bil ut av Norges grenser, eller er ikke hva de kan finne på de derne miljøfantasterne. Vet du hva, her har jeg spesialvann. Denne her tar jeg, må jeg ta vare på, for dette vannet er veldig spesielt. Mens jeg kan få flasken til å gå litt sånn ut, for at den blir rund igjen. Så her, Imsdal spesialvatten. Jeg vet ikke hva som er så spesielt med det, men altså, han koster 39,50 for en halv liter vatten, så det må være veldig spesielt. Så vi smaker litt på det. Smaker ikke så spesielt, du har en annen flaske her. Den koster, ja, hva er det den koster? Cirka 25 kroner eller noe sånt for en hele liter med gin. Kjente jeg drikker gin. Fortsett drikker gin. Jeg fikk noe sant, jeg hadde for mye. Tenkte, ja, da kommer gjerne en gjest en gang, så kan han tenke seg å drikke gin, så derfor så tok jeg med den. Men denne her, vannflasken her, altså, den er faktisk dyrere enn hele ginflasken. Spesialvann fra Imsdal, vi tar vare på den. Du vet, vi kjøper jo drikkevattnet her, betaler jo veldig lite for det da. Ikke dette, vattnet i springen kan fint drikkes, det er ikke noen problemer med det, men det lukter litt klor, og det smaker ikke så godt. Vi pusser tennene i det, vi bruker det i matlaging, vi bruker det i kaffe igjen. Det setter ikke usmak på kaffe igjen. Ja, kaffe, ja. Nå ser dere så mye snakk om å kaste mat.
og sånt. Der, hva tid denne kaffen gikk ut på holdbarheten? 10.10. 2015. Det er altså 2 år siden det. Denne her, koppen her, den har jeg lagt av noe kaffe som jeg hadde med meg fra Norge nå. Og så har jeg lagt av denne her gamle påsen også. Og så har jeg blindtestet meg selv. Fikk endret til å stokke om koppen og sånt, og at hun liker kopper, jeg ante ikke hva som var hva. Og det var heller ingen smaksforskjell, det var umulig å si at den ene var bedre eller verre enn den andre. Så når det gjelder kaffe, så er det i hvert fall ikke datoen viktige. Det viktigste er å ikke drikke spanske kaffe, for den smaker rett og slett ikke noe særlig godt. Du vet at jeg er veldig mot Starbucks og sånt egentlig, da, men jeg må jo bare si at i Spania så er det vel omtrent bare de og Cafestes India, så du går an og være sikker på å servere god kaffe. Sånn, innimellom så er det andre som gjør det også, men det er veldig sjeldent at du får god kaffe. Som regel så smaker en sånn robuste bønner av den. Jeg vil jo ha ren arabica. Det er jo ren arabica det eneste som teller for nordmenn. Men jeg ser jo at det er en tendens til å blande en litt robusta bønner i Norge også. Spesielt en som de kaller for frokostkaffe, inneholder 20% robusta. Det er ikke løy at den smaker stramt. Amerikanerne, de liker av en eller annen grunn den der robustaen. Hvis dere skal virkelig smake vond kaffe, så går det gyldig til europris, altså. Og så kjøp luksuskaffeen hans. Den ren robuste. Den er ikke drikkende. For mange år siden, så bodde vi på Sørlandet, så var det en jeg kjenner der som også bodde på Sørlandet, en dame. Hun bodde nok så langt vekk da, altså sånn 3 mil vekk, 3,5 mil vekk eller noe sånt, men vet, på Sørlandet så er det nesten det samme som vi har nabo det. Så hun hadde da kjøpt denne kaffen. Jeg advarte sterkt mot det, for jeg var faktisk på europris i Arendal sammen med henne, og sier, den kaffen må du ikke kjøpe, den er ikke drikkende. Nei, hun hadde ikke noe tro på det, hun trodde den måtte være veldig god, den kaffen, for det heter jo luksuskaffe. Så hun kjøpte den, og ingenting annet. Og drog hjem, tok toget fra Arendal stasjon. Og så neste morgen så ringer hun. Ja. Om jeg hadde lyst på en god middag? Ja, sier jeg. Ja. Ja, hvis du kunne ta med litt kaffe til meg, så skulle jeg lage en god middag. Jo, jeg kunne kjøre 3,5 mil for en god middag, jeg da. Men sier du kjøpte jo kaffe i går. Ja, du hadde rett, sier hun. Så nei, den er helt grusom. Jølle, du må ikke gjøre sånt med folk. Ikke gjør sånt med folk. Altså, luksuskaffen, det er rett og slett ikke drikkende, det er lureri. Ja, server han til amerikanerne da. Skriv sånn lapp på han. Må bare drikkes av amerikanere. Men altså, han er ikke så mye bedre den spanske kaffen heller. Nei, vet du at jeg hadde egentlig tenkt oss å snakke om litt politikk og om litt kunst og sånt, men kanskje dette er mer enn nok. Men jeg må jo si, jeg har ikke hørt omtrent eller verken, ja, jeg har lest litt nyhetsoverskrifter da, men jeg har ikke vært noe særlig nyhetsaktive på 3 uker. I hvert fall ikke hørt på NRK-trollet. Jeg har bare scrollet overskriftene på et par nettaviser. Men i går så hørte jeg bittelitt på NRK-trollet. Var det Kvam? De skulle sette opp et kunstverk, en installasjon. Og så klikker det jo for lokalbefolkningen. De skjønner ingenting av dette her. Og de går jo helt amok. Oppfører seg som en gjeng med drittsekker. Altså, jeg er enig i det at det ikke er alt som for eksempel Koro gjør kunst i offentlig rom, så er det så bra. For eksempel det der minnesmerket de ville ha
på Utøya, eller ved Utøya, eller om Utøya, der de ville skjære en øy eller en holme i to og lage et svært sår og plage naboene med dette. Det var et koroprosjekt, så det ikke alt er like intelligent. Nå har heldigvis det blitt stoppt. Men dette her i Kvarn, det hørtes riktig spennende ut. Jeg husker hvordan Josefsen fikk kritikk for å sette opp denne flotte fuglen i sentrum på Klepp, i rundkjøringen der. Det var ingen som forstod det. De forstod det ikke. Altså, er det så viktig å forstå? Når det gjelder kunst, så er det faktisk ikke særlig viktig å forstå. Bare ta det inn over deg. Du trenger ikke forstå. Trenger ikke være Borgen. Det vil si, Borgen forstår ikke alt han heller. Han bare prøver å late det som han forstår. Kunst skal få deg til å føle, ikke forstå. Dere får ha en riktig, riktig god mandag. Imagine there's no heaven.